the new you. Reading mind trick. I'm gonna think about this. Yeah, two dicks. Okay, reading minds. This is it. No. And that is it. This is it. Den. Hvis du tar den, sier du at det er den. Håper det var riktig. Det var jeg gjort en liten grå feil her. Og så, det var en triks. Den var veldig lett. Det var veldig kort. Kongekrøver, sier du at du skal ta det i dekket, så bak der den ligger seg, så snur du kortet, så bare legger du det inn i dekket, sånn. Vil du ha den ser du ta den? Så du gjør sånn, ser du, ingenting er juks, og så må du passe på å ikke vise det kortet da. Nå visste jeg, jeg må bare prøve det. Faen. Nei, bare glem det. Hvor er det? Der er det. Da lærte dere det. Og så er det et annet trykk. Den er det. Bare gjør det. Jeg trenger 5 kort, tror jeg. Så fikk jeg i boken. Ready. Hva tror du? Har du det på toppen av dekket der? Det er å ikke se. Så tar du det andre dekket, legger det oppå. Dette fungerer bra. Så velger du bare se kortene. Sånn, legger du. Så sier jeg at det var det. Ja, det var det. Tror jeg, ja, det var det. Så skal vi se hvordan jeg gjorde det. Den her. Så er det et åpen kort. I midten. Så er det to den veien. Kort vår. Det er samme kort nesten. Ja, bare sånn. Så legger vi det da til. Hvis vi skulle legge for eksempel en trekløver her på toppen av dekket. Det gjorde jeg da. Så tok jeg det andre til å gå på. Og så er det den tredje kortet fra den der. Her, trekløveren. Da har dere lært to trikk sammen her.